Da er det en glede igjen å ønske deg hjertelig velkommen til ukas oppmuntring fra Klippen på Jørpeland. Mitt navn er Geir Myra, og jeg er pastor i menigheten her. Nå kommer det litt info om det som skjer nå framover. At på fredag så har ungdomsarbeidet i Klippen sitt arrangement. Du kan gå inn på KYA på Facebook, og så vil du finne ut hva som skjer der. Søndag 21. juni, som er neste gudstjeneste fra Klippen. Nå har vi hatt en lang tid der vi har kjørt online gudstjenester på nettet. Nå til søndag så skal vi ikke det. Da skal vi heldigvis samles igjen alle sammen for å ha gudstjeneste her i Klippen og lokalet jeg står nå. Vi skal rigge salen her for 200 mennesker, altså det er lov å komme 200. Det er fortsatt 1 meters avstand, så vi kommer til å følge det veldig nøye og kommer til å følge retningslinjene som myndighetene gir oss. Det vi ber deg om og din familie om å gjøre før du kommer på søndag, det er fint om du kommer i god tid. Og så er det fint om du skriver navnet ditt på en lapp og telefonnummeret, både på deg og familien, og leverer den til møteverten, så kommer vi. Vi må registrere alle som kommer på møte her på søndag. Men som sagt, vi har god plass, 200 stykk, kan vi fint være her på søndag, så du er hjertelig, hjertelig velkommen til å komme. Fint om du er ute i god tid. Det som skjer mer også denne uka her, det er at på torsdag, først kommer torsdag, så blir det torsdagstreff her fra Klippen. Og da er det samling fra klokka 19.30 inne i lokalet her på Klippen. Du er hjertelig velkommen til å komme der også. Vi snakker litt om økonomi nesten hver gang. Vi sier tusen takk for gaven du er med å gi, og vi oppmuntrer deg til å fortsatt være med å gi til menigheten Klippen sitt arbeid. Vipps-nummer, det kommer på skjermen, og det kommer også et kontonummer der som du kan gi på. Ellers er det jo en fin tid, det er fint vær, det er viktig å nyte den tida vi er i nå. Jeg har bare lyst til å lese litt i Bibelen. Det er fint å dele Guds ord også på ukas oppmuntring. Og det står i ordspråket, Salomos ordspråk, sier det sånn i kapittel 4 og vers 23. Bevar ditt hjerte framfor alt du bevarer, for livet, det utgår fra det. Og så sier Paulus til Filippebrevet, han sier det sånn, vær ikke bekymret for noe, men la i alle ting deres bønneevner komme fram for Gud i påkallelse og bønn med takk. Og Guds fred, som over all forstand skal bevare deres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Jeg tenker på dette her, ordet hjerte. Det sier Bibelen mye om. Det står om ordet hjerte 572 ganger i Bibelen. I Bibelen, når vi leser Bibelen, så er hjertet, det er et bilde på hele det åndelige livet i oss. Hjertet, det betegner det usynlige ved livet vårt, i motsetning til kroppen som alle kan se. Det er på en måte det synlige, det ser vi. Og Bibelen sier også i 1. Samuels bok, kapittel 16 og vers 7, at mennesker ser på det ytre, er opptatt av det synlige, og kanskje bedømmer også ting ut ifra det man ser, og har en mening om det. Men hva gjør Gud? Han ser til hjertet vårt. Jeg tenker at Paulus sitt brev til Filipperne er ikke så gammelt. Det er jo ganske gammelt det også. Jeg tenker på denne vise Salomo som skrev dette ordspråket. Ordspråket 4.23. Jeg håper du skal huske akkurat det verset. Bevar ditt hjerte framfor alt du bevarer, for livet utgår fra det. Ta vare på hjertet ditt. Jeg ønsker deg en fin uke. Jeg har lyst til å lyse Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred.